Østfold skal være et attraktivt fylke å bo i. Det er jo flott her, da. Men mange skal også jobbe i Oslo og andre områder. Og Da må vi satse på jernbanen. Mitt viktigste valgløfte det er at vi får jernbanen til Halden i 2026. Og det er mulig. Jernbaneverket sier at det er det. Som er optimalt i forhold til økonomi og planlegging. Og bygge den på 13 år Og jeg er så enkel at uh, i dag er det 2013, og så legger jeg på 13 år, da kommer vi til 26. Så jeg håper at uh, det er mange som vil ha jernbane til Halden på nytt dobbeltspor i 2026. Og da må du stemme i KrF.